durchslacht. Farbe lacht. Nyskapende. Det at de faktisk klarer å få folk som egentlig ikke har blitt sammen med opera før, til å le med og få vite interesse i det hele tatt. For noe som flere hundre år gammelt, det ganske lurt. Også det at de hadde sånn tekst, det gjorde at man forstod mer av det. Liksom, det stod hva som skjedde og sånn, og da skjønte i hvert fall jeg han mer med. Dette stykket her, det vil jeg virkelig anbefale.